Maybritt Nordås, og jeg kommer da fra Husbanken Region Vest, og selv virker ikke lenger ned. Ja, bare virker den bedre nå. Ja, jeg kommer da fra Husbanken Region Vest, og selv om det ikke høres sånn ut, så kommer jeg også fra Bergen. Jeg har fått bodd i Bergen i veldig mange år. Og det jeg skal snakke om i dag, det Husbankens rolle i det boligsosiale arbeidet. Det var kjekt at vi fikk lov til å komme til en sånn samling som dette. Regjeringens mål det at alle skal kunne bo godt og trygt, også de som trenger bistand og tilrettelegging for å skaffe seg en bolig. Så det sånn at det ikke bare å skaffe seg en bolig, en skal også kunne greie å fortsette å bo i denne boligen her. Et godt sted å bo det en viktig forutsetning for integrering og deltakelse i arbeidsliv og samfunnsliv, og jeg vet at de som da kommer til NAV eller gamle arbeidskontor og som ikke har fast bosted, hadde heller ikke store muligheter til å skaffe seg jobb. Så bolig, det et av fundamentene i den norske velferdspolitikken, på lik linje som helse og velferd. En god bolig nødvendig for å kunne dra nytte av behandlingstilbud for rusmiddelproblem og psykiske lidelser, og bolig, det vel også en nødvendighet i forhold til det å kunne få LAR-behandling, for eksempel. Et godt boligsosialt arbeid vil derfor være et gode både for den enkelte og for samfunnet som for øvrig. Ja, det var en ny måte vi gjorde det på, så måtte bare si at det virket. Husbanken har også gått fra å være en boligbank til å bli en velferdsbank. Og vi ble opprettet i 1946. Og det var etter krigen, og da var det stor boligmangel og mange som bodde veldig, veldig trangt. Og Husbanken ble da opprettet for gjenreising og nybygging. Målet ble etter hvert at alle skulle kunne eie eller leie sin egen bolig. Og for en del av dere her har kjenner vel til begrepet Rødlandshus, og det at man bygde enebolig med husbankfinansiering på både på 50-tallet og godt ut på 60-tallet også. Og den gangen så var det et krav ikke bare at man skulle bygge en bolig, men man skulle også kunne ha en utleieleilighet, så at flest mulig skulle bli bosatt i egen bolig eller egen leie. På 80-tallet ble det en endring i regjeringens boligpolitiske tanke. Da var det sånn at det fra å gå fra både å leie og til å eie, så sa man at det et mål i det norske samfunn at flest mulig skal eie sin egen bolig. Etter hvert så kom det også andre utfordringer, ikke minst for kommunen. Det kom store nedbygginger i institusjonene. Jeg tenker på HVPU-reformen, psykiatri-reformen og rusreformen, som noen av dere har vært inne på tidligere. Dette skapte store utfordringer for kommunen for å greie å bosette disse. I tillegg til det så fikk vi prosjekt Bostedsløse og den nasjonale strategien på vei til egen bolig. Og prosjekt Bostedsløse sa noe om at alle har rett på bolig, og at grupper som kanskje ikke før hadde bolig, men som ble definert som bostedsløse, også har rett til bolig. Det skal ikke være sånn at man skal gjøre seg fortjent til bolig. Bolig, det en rettighet, og man må ikke være rusfri for å få en bolig. I tillegg til det så kom boligmeldingen som også slo fast at alle, altså målet i Norge, at alle skal eie sin egen bolig så langt som mulig. Det finnes selvfølgelig noen unntak. Og Husbankens viktigste oppgave var, som jeg nevnte her, å hjelpe de som sliter aller mest på boligmarkedet. Og nå ser det kanskje ut som det blir andre grupper enn det som har vært, da, men i hvert fall de vanskeligste av de vanskelige. Og de som primært kan bruke det ordinære bankmarkedet, de skal kunne bruke det ordinære bankmarkedet. For inntil for en måneds tid siden så var det veldig enkelt å si. Nå vet de fleste av dere at det har skjedd store endringer på det ordinære markedet, og ikke minst bankmarkedet, og det noe som vi faktisk også merker allerede i Husbanken. Først snakket om strategien på vei til egen bolig, som da en strategi som kom etter prosjekt Bostedsløse.
Og strategien på vei til egen bolig, det en strategi for å forebygge og bekjempe bostedsløsheten. Den sier noe om at si noe om at folk ikke blir bostedsløse. Jeg skulle hatt en foil på den, men foilen har forsvunnet underveis her. Og et av resultatmålene i denne strategien at ingen skal kunne tilbringe mer tid i midlertidige boliger, midlertidige løsninger ved løslatelse fra fengsel eller institusjon. Og for noen av dere som da følger godt med, og kanskje leser Bergens Tidende, så har dere sett at dette målet her, det har vi faktisk ikke greid å oppnå fullt. På Bergens Tidende har de siste dagene hatt flere reportasjer om da folk som ble løslatt fra fengsel, og som kommer med bæreposene sine på bussholdeplassen og ikke har noe sted å bo. Jeg må da si at dette har en høy fokus hos oss, og jeg vet at det også har en høy fokus i kommunene, og vi jobber med å få til samarbeidsavtaler mellom kriminalomsorgen, kommunene og Husbanken for at det skal kunne ha en bolig å gå til når de kommer ut fra fengselsinstitusjonen. Men da er det så selv om strategiperioden som var fra 2005 til 2007 ferdig, så dette fortsatt et av resultatene som vi jobbet videre med. Vi skal også bidra til at bostedsløse så raskt som mulig får tilbud om varig bolig, og når vi snakker om varig bolig, så snakker vi om varig bolig. Altså, hvis du bor midlertidig med mer enn 3 måneder, så det en midlertidig bolig, og da skal du ha rettigheter med permanent ordning. For å si det sånn, så har vi ikke kommet til mål her heller, men vi har igjen fokus på akkurat denne her biten her. Og det har jo vært en telling i forhold til det, i forhold til bostedsløse. Og det man har sett, det vel det at det gikk en periode ned, og så har det gått opp igjen. Det vi kan si noe om at de aller, aller vanskeligste, de har greid å få bolig, veldig mange av dem. Men når det har gått opp, så har kanskje det har noen strukturer på boligmarkedet å gjøre, fordi at det flere som har problemer å komme seg inn på boligmarkedet, og det kan jo også ha noe selvfølgelig med den kriskaloppen som har vært. Det som vi nå også ser noen endringer på. Så skal vi gå videre til neste. Husbanken har hatt Riksrevisjonen på oss her som har vurdert det boligsosiale arbeidet til Husbanken, og for de av dere som kommer fra kommuner, så kjenner vel dere også til dette arbeidet. Men det som ble sagt fra Riksrevisjonens side, det at det noen viktige utfordringer i det boligpolitiske arbeidet. Og en av dem at ikke alle bor trygt og godt, som da regjeringens mål, spesielt gjelder det for barnefamilier, men også andre. Det blir også sagt at ikke alle vanskeligstilte får den hjelpen de trenger. Og så blir det spesielt hjelp på en gråsoneproblematikk, og det at bostøtten har vært relativt lav, og en del mennesker som har lav inntekt har faktisk ikke rett på bostøtte. Samtidig som de har for lav inntekt til å kunne få lån eller startlån i kommunene, og da den store utfordringen hvordan få dette til, og hva skjer med disse menneskene. Som på en måte blir liggende mellom to, som vanskeligstilte, men ikke vanskeligstilte nok på en måte. Og så har vi også blitt påpekt at Husbankens virkemidler ikke gode nok. Og det vi kan si, det jo det at de virkemidlene vi har og har hatt, vi har vel ikke helt stått trygt med det boligmarkedet, eller hvordan utviklingen på boligmarkedet har vært de siste årene. Nå har vi jo fått en god bedring gjennom statsbudsjettet, og det skal jeg komme litt inn på feil. Men blant annet så har det vist seg nå at i løpet av det siste året så har vi fått en økning i starten på 30%. Og det en god økning, og vi håper jo på at det blir brukt enda mer. Så da spørsmålet, hvordan skal vi løse disse utfordringene som Riksrevisjonen har påpekt? Og det klart at for oss så kommunene den viktigste samarbeidspartner. Og det kommunene som også ansvarlig for å skaffe boliger. Mange som tror det Husbanken, men det faktisk et kommunalt ansvar. Husbanken skal bidra til at kommuner kan fremskaffe egnede kommunalt disponerte utleieboliger,
Og statsbudsjettet nå sier jo noe om at det skal oppnå i hvert fall ytterligere 500 kommunalt utleieboliger, i tillegg til de 1000 får i dag. Vi skal også bidra til at kommuner kan bistå personer som ønsker å ha mulighet til å etablere seg i egen bolig, og der ønsker vi å utfordre kommunene. Hvor mange her er det som kommer fra kommuner? De fleste? Det vi ønsker, det er å utfordre kommunene til å bli mye spenstigere i bruken av virkemidlene sine. Det er ikke nødvendig at den gir bare 20% for eksempel i Startlån. Det går an å fullfinansiere boliger, og Husbanken har jo også gjort sånn at det er mulig rett og slett å kunne få 20 år fast rente, som gjør at den kan få en mye mer forutsigbar økonomi. Dette er jo trådt i kraft fra årsskiftet. Dersom statsbudsjettet blir godtatt sånn som det er i dag, og det er jo litt forsikre grunn til at ikke det skal bli. Ja. Så har vi fokus på kompetanseheving i kommunene. Det er en av de tingene vi gjør der, er jo det at vi kjører en god del kurs, både innenfor bostøtte, boligtilskudd og startlån. Både grunnkurs og videregående kurs for kommunale saksbehandlere og andre. Vi er ute og holder en del kurs og foredrag om Husbankens boligøkonomiske virkemidler, sånn som jeg gjør nå. Og vi skal også ha et møte med regionrådene sammen med KS for å informere administrasjonen og øverste ledelse i kommunene om de boligøkonomiske virkemidlene og viktigheten av for eksempel å bruke startlånet mer aktivt. Så fra vårt ståsted så ønsker vi at kommunene er mye friskere i sin bruk av, og at de også ser boligvirkemiddelpakken i sammenheng, at de ser på startlån, de ser på tilskudd, som er det, på den måten de kan etablere seg inn i boligmarkedet på, og på bostøtteordningen, som er et tiltak som gjør at de kan bli boende. Vi har faktisk opplevd at det er kommuner som ikke regner bostøtten inn i grunnlaget for økonomi når de vurderer om de skal få lån eller ikke. Og det synes vi er veldig leit, spesielt når man vet at veldig mange av disse gruppene vil ha bostøtte over lengre tid, spesielt de som er mest vanskelig stilte på boligmarkedet. Så jeg oppfordrer dere til å ha fokus på akkurat dette. Gjennom strategien på vei til egen bolig, så var man sammen med fylkesmannen opptatt av å organisere kommunenettverk. I utgangspunktet så var det en vurdering om vi skulle fortsette med kommunenettverk. Og kommunenettverket, det er en møteplass for kommuner, Husbank og fylkesmannen på å diskutere det boligsosiale arbeidet. Og det vi kan si noe om er at hvert fall vi begynte på strategien på vei til egen bolig, så var det veldig stor forskjell på hvem som jobbet med boliger og hvem som jobbet med det sosiale. I dag så tror jeg alle ser at det er veldig viktig at en jobber med både bolig og tilrettelegging av bolig, og ikke minst oppfølging i bolig, og ser dette her i en sammenheng. Og jeg tror ikke man møtes nå lenger, i hvert fall ikke i samme grad som tidligere, at ikke oppfølgingstjenesten vil gå inn i boliger hvor det da bor rusa personer. Nettopp fordi at man har fått til en holdningsendring at alle har rett på det å skulle kunne følge bo. Og erfaringene som vi har mottatt etter det kommunenettverket, det er at det har vært et stort ønske om å fortsette å ha det, så det har vi i vår region som da dekker Rogaland, Hordaland, Sogn og Fjordane, så har vi kommunenettverk i Rogaland og i Hordaland. Og de fleste andre regioner har også kommunenettverk. Så går det på aktiv bruk av kompetansetilskuddet, og kompetansetilskuddet, det er Husbankens gullpenger. De bruker vi når vi ønsker å få noe opp og gå. Og jeg vet ikke hvor mange av dere som har vært på Mæland-prosjektet, men Mæland-prosjektet er i stor grad... Der har vi i stor grad brukt kompetansetilskudd, og vi har brukt mye kompetansetilskudd. Og det er fordi at vi ønsker å utvikle nye prosjekter, at vi skal se på nye områder, og at dette skal ha overføringsverdi til andre.
I Bergen har vi jo også blant annet bygd småhus, eller holdt på å bygge småhus, med skjermet beliggenhet for personer som av ulike grunner ikke kan bo i ordinært nabolag. Og i den sammenheng så har man også brukt kompetansetilskudd. Og man har også brukt det tidligere i forhold til f.eks. personer som ble kastet ut av boligene sine. At f.eks. Bergen kommune har gått inn og sett på hva gjør det enkelte sosialkontor når en får varsel om at personer flytter. Og så har vi da, som jeg nevnte her tidligere, opplæring og erfaringsutveksling i staten og bostøtte. Ja, økonomiske virkemidler. Vi skulle jo gjerne hatt enda mer, da, men jeg mener at det skjer veldig mye bra innenfor dette området nå. Det har høy fokus. Spesielt innenfor de gruppene dere representerer, så legger man mye ressurser for å få til en forbedring. Og som jeg nevnte i sted, også det med kompetansetilskuddet, det bruker en god del midler på, også i forhold til trappingskjøp til bolig, hvor man da har gjort en del samarbeidsavtaler med kriminalomsorgen og kommunene, og ansetter da prosjektleder for å jobbe mer med disse punktene. Men når det gjelder de økonomiske virkemidlene, da, så igjen, så er det da altså startlån, tilskudd og bostøtte. Og det man kan spørre seg om, er det godt nok? Vi har fått en økning i boligtilskuddet. Og Kleppa var hun her i går, snakket om boligtilskuddet. Ja. Altså, tidligere så ble det jo sagt at vi kunne, altså boligtilskuddet har sånn gjennomsnitt vært ca. 20%, men for enkelte grupper så kan man bruke inntil 40% for å finansiere en bolig. Og de 40%-ene, det er ganske restriktivt, så det er ikke noe sånt som man får uten videre. Men hvis man kan argumentere for gode prosjekter med bo-oppfølging og for spesielle grupper, vanskeligstilte, blant annet innenfor rus, psykiatri og den type ting, så har man muligheten til å kunne hente noe mer. En bedre bostøtteordning, det har stått på agendaen til Husbanken i flere år. Jeg vet ikke hvor mye Kleppa snakket om det i går, men jeg kan tenke meg at hun var inne på den. For den har faktisk blitt veldig forbedret. Og i den perioden til innfasingen, så er det snakket om 1 milliard i bostøtte. Og i dag så er det sånn at det er ca. 100 000 som har bostøtte, og gjennom det nye nå. Så for det første så blir det en forenkling i regelverket, for regelverket til bostøtten har vært veldig kronglete. Den vil bli forenklet. Men forventer også at det blir en 40-50 nye bostøttemottakere. Nå kan man jo se at noen av disse her har jo kommunal bostøtte. Men det vi håper på er jo at vi kan få frigitt en del utleieboliger gjennom at man kan få bosatt andre personer inn i det ordinære boligmarkedet. Ja. Og da avslutter med å si at veien til resultater for Husbanken, det går gjennom å gjøre kommunene gode i det boligsosiale arbeidet. Og det er klart at der er vi helt avhengig av å få tilbakemeldinger fra dere for at vi skal kunne bli bedre på dette arbeidet her, og hva dere etterspør, så vi kan da melde videre til våre foresatte. Og det jeg vil si er at statsbudsjettet for 2009 har en tydelig boligsosial profil, med utvidelse av bostøtten, økt satsning på kommunale utleieboliger, og ikke minst en tydelig prioritering av